Jesu navnet, som har gjort stort innslag på en av det. Og ofte at jeg tås hvis jeg har okkur hjertan. Hvis det er okkur som fyller, hvis det er en eller annen, ikke nødt åpenbering, men okkur som kommer opp etter. Man tås, det må være fekst. Når jeg tås av en mann, vi tås av Guds ord, en tryggvande mann, vi tås av Kain og Abel. Hvordan det var vi tar imot vårt? At Kain drep Abel. Abel var den rettvise. God hei hona og i hans herre offre. Bayer tvær arbeid. Kain var en pløar av hjørne. Han var en gjerriskismæver. Og Abel var en seiamæver. Det vil si, Abel har sei her. Han har bare fløyt etter, man kom her, og du får av her, og han har røkta seien, og så øyne fra Ari har han flett, som man gjør, sjående. Men Kain, som drep Abel, han var gjerriskismæver, han har arbeid, han var en pløar av hjørne, til strev jeg ikke pløa. Og så trekke opp stand her ved bogten rikki, det er ut og det er inn, nå er det eplene, nå er det røtene, nå er det gula røtene, bla bla bla. Og det stendte til at Kain offret av arbeidet av sin hånden, du vet. Han offret av sin strev. Men hva offret Abel? Nå, jeg har et lamp her, og her er en støyner her. Han flettet et lamp og åpnet det, og sette eld av det, og offret opp til Gud, som takk. Og det er jeg gåan, det var hona til Gud. Gud kjente søtan røyk, og Gud har takka til et metan i fire. Offren hun tja Abel, som offrer et lamp, og han er ikke takka til arbeid til Kain. Så sier vi enda mannen, jeg hikk, lampe, langt og her, God skapar Adam og Evo, og til øya tvar sinner, Kain og Abel, langt og her så kjøpt et lamp som er offra, og God har takka til det. Og det stender hin at han arbeidde, han streva, han offra av streven av sin hånden. Hatta er anden og kjøtet. Hatta er ta flesta menneska som lyder av Guds offerlamp og kvuler, legger seg ned i græset, bøyer, du veist, Rattusgjørder av trygg, hever fri ved god og at her, og hin, som ble ytler og ville drepa, og drep brauersøyn. Det var han religiøse. Legg merke til, han er religiøser. Han offrer til god, men han offrer ikke til rette. Så du, Abel som slakta et lamp, det er egentlig til at han tog imot Guds offerlampe. Det er så som det skal skiljas. Han gjør det jo ikke. Han streveist ikke. Det er ikke strøy å passe seg, du gonger etter Adam. Du hikker bare om det koster heva det. Og så gjør du dem nesten dra breie, så først det etter. Så sier du etter dagen etter. Men at være en pløer av gjøren jo alt det, takke opp og bla bla bla. Hvis du sagt en mynd fra Kina, eller Malaysia, eller Thailand, eller sånt. Hvis du så sagt ruisekran her, du sagt en halv trus koner, du sagt ødler bøygt, standa vi bøygt og seta ned et græs, og så tekka det opp. Det standa vi bøygt en riktig alt løyve. Det så kroppen og fullstendig nedbøygt. Hatt er et arbeid vi gjør det. Men det gjør du Abel ikke.
Han var en passare av seie, og så offrar han god et lamp. Og til hei, til lykka i god. La meg lese det bare. Altså, oalmyndelig godt. Helt oalmyndelig godt. Nå, jeg måtte lukka, tror vi at vi er en mann som prater vi det. Og det er så helt oalmyndelig godt. Hikk. Ja. Genesis 4. Og Adam kjente Evo kone sønna, og hun øl fram og fødde Kain, og sier, jeg har finnet mannsbaten for herren. Og hun atter fødde hans herre bror Abel. Og Abel var en passare av seie, men Kain var en pløare av gjørene. Og i framløying tøyaren bær til at Kain førde av avvøkste gjerrarene, et offer at herren. Av avvøkste gjerrarene. Han var en pløare av gjørene. Han var en passare av seie. Det måneder. Og Abel, han øysene førde av en fyrstefødde av sånne småfjafylke og av fitten i herav. Og herren er jo metan i for Abel og for offri hans, men i for Kain og for offri hans er han ikke metan. Han er omgang hona til det. Og herren er han ikke metan. Og Kain var ekvelig av røyer, sagt du. Og hans anlids bra fell. Og herren sier vi Kain, hvor er du røyer, og hvor er du anlids bra falle? Om du gjør vel, skal du ta oss gjøre gautidjen. Og om du gjør ikke vel, ligger synd vid horena. Men, og innat her skal være tra hans, his desire, synd, vi har gjort til en person her. Det stender en 18-4, frostaren. Og du skal stjøtne iver hånden, iver kvarjon, iver synden og iver frostaren. Thou shalt rule over him, stendet det. Derfor er jeg ikke brøyta. Og gjøre Guds år lattare og tinna det ut, derfor er jeg ikke gjøre. Derfor får det ikke mer til. Og Kain taler vi Abel brauersøyn, og det er bare at jeg tar vår i akronen, at Kain røys opp imot Abel brauersøyn og hva han drepa han. Her så bare brøvene her er jo akkurat som den bortefarne sonen og brøver hans her. Bortefarne sonen, han viltest. Han søpla alt bort, han levde i en rikjalesen løyve, og for ut i synd. Men han kom atter, og vidtjekk sånne synd, vi sann og hjersta, eimukte seg her, og fikk Guds nøye. Men han som alltid var heima, som var religiøs, han gjør det godt, han sier vi færgen, jeg gjør omgående nekka, jeg omgående tidsi et lamp, eller stuttlagar meg vi vinn og kjommer, eller nekka som helst. Og nå kommer det sånn bodgen høyn som er søpla alt borster, og du slaktar gøynga kolven for han. For han helst seg være mer verdan enn hin. Han forstår ikke nøyna. Nøyen av honkur, sagt du, slatra i gøyngarkolven. Hvor er sin gøyngarkolven? Til Kristus. Øysene her. Og djævl var slatra, så i Guds lamp som teker bort og sint heimsins, sier hans døybaren om Kristus, da han skulle komme a døybast av honom. Halleluja. Det er det som jeg vil si der i det. Det er hvor er du? Er du Kain som drep Abel, eller er du Abel? Er du Abel som løyd av Guds lamp, og kvulte, og som hei tokka til gode, årsak av sunne trygg av Guds lamp? Edla strøyest ut av sjálf, er du religiøsur? Jeg er betre enn henne, hvis jeg nekar som gode og tokka til, så er det med. Men så har Gud slett tokka til dem. At det er øysene som henne bare som fører nian i halvdjødomna bia. Og en sintar vær han slå seg for i brinko, og en tottlare. Gud nøye med arma sintare. Han visste han var en sintare. Han vidtjekk, han bæ om nøye, han fikk nøye. Men så stod en farseer her og takkar for at han ikke var som hinner. Og så helt han lenga bøn, men det var alt latare skapur. Falskt. Og hver for rett vi kjørte hjem til huset? Tottlaren, ikke hin. Verd hus som
Vær to så løys at du løyt av Guds lamp, det vil si der. Løyt ikke av dine gjerningar, løyt ikke av dine egne versk, det er ikke av verskun, det er av nøye. Løyt av Jesu Kristi fullgjørda versk, løyt av Guds lamp og kvøyl, du kan kvøyla. Her kvøylt, halleluja, amen.